Rett vest. Rett vest med Ingar Helge Gimle, Benjamin Helstad, Iben Akerli og Anne Krigsvold. Og et par til. Far og sønn Georg og Kasper reiser vestover for å delta i NM i kilting med et teppe som deres avdøde kone slash mor respektivt hadde laget. Rett vest er nærmest en roadtrip-film og har topp skuespill for det meste. Stort sett veldig naturlig, som du vet jeg liker. Men altså, Ingar Helge Gimle og Benjamin Helstad er jo gode. Sjangeren er dramakomedie. Innimellom treffer drama og følelsene, men i deler av filmen så treffer det ikke helt for meg, selv om alt egentlig ligger til rette for det. Ja, det føles som at liksom, det er noen harde slag som bare ikke treffer helt. Selv om alt, egentlig alle ingrediensene er der, men det bare treffer ikke liksom. Men det er noen slow-mo-scener som jeg synes traff veldig bra. Og der spiller jeg altså såpass bra med bare ansiktsuttrykk at jeg ble nesten litt rørt av det. Men så elsker jeg jo slow-mo da. Det er på en måte skuespillerprestasjonene som bærer den filmen her, spesielt da Benjamin og Ingar. Men jeg vil også dra frem Anne Krigsvold. Veldig naturlig spillestil, men også en veldig sånn en likende karakter. Så tomler opp for skuespillet her. Komediedelen er litt sånn av og på. Det er noen vittigheter her og der, men ikke noe mer enn det. Det var aldri noen sånn gapskratt-tendenser i det hele tatt. Jeg vet ikke om det meningen. Dette er veldig norsk. Dette er norsk film. Det er sånn veldig norsk film. Det er ingenting som er direkte dårlig med Rett vest. Det er bare litt lite. Det er noen heavy drama-tendenser. Det får bare ikke helt feste. Glipper litt ut av fingrene, liksom. Den her er også den typen film som er bare et hendelsesforløp. Du ser bare ting som skjer i en liten slags historie. Og jeg må si at det var av og til litt sånn her, ok, hva var egentlig poenget med den scenen? Det er ikke noe mer poeng enn å bare vise at det skjer. Og da må det kanskje være litt mer engasjerende ting som skjer, da. Noe av det jeg likte med filmen, og som jeg håpet at det skulle være litt mer fokus på, det var det at karakteren til Ingar Helge Gimle, Georg Margrethe, liker å kle seg i dameklær. Det synes jeg var et spennende element, men det også er en sånn ting som bare er bare med, noe som kanskje er poenget, men jeg hadde håpet å liksom få litt mer sånn, at det kunne dreide seg litt mer om det da. Men igjen, han gjør det bare fordi han liker det. Og det var kanskje det jeg likte, at du får frem det her, at liksom, selv om noe virker veldig rart på andre, så bare gjør det likevel, så lenge det ikke skader noen da. Så ja, det likte jeg. Jeg likte det elementet, men jeg skulle ønske det ble til noe mer. Rett vest er en grei nok film med godt skuespill, litt lite handling. Synd ikke manuset er litt bedre, rett og slett. Men den er aldri kjedelig, så jeg tror det blir en 6 av 10 til Rett vest. Enda en 6er på nyåret, sorry. Det er ikke jeg som, eller det er jeg som styrer det da. Men det er ikke min feil at filmer er 6er. Jeg tror ikke jeg skal si så veldig mye mer enn det. Kommentere, abonnere, like, dislike. Med hovedvekt på kommentere, abonnere og like. Det ble jeg glad for. Har du sett Rett vest? Har du tenkt å se Rett vest? Liker du å kle deg dameklær? Kom igjen og kommenter. Du vet du har lyst.